Över de mäktiga fjällen i nord ser jag en skymt av en skönhet så stor. Vackrare plats kan man drömma om. Jag vandrar på fjällen i nord. Över det hav som brusar i syd blåser en vind med ett susande ljud. Vackrare plats kan man drömma om. Jag seglar på havet i syd. För om det är vackert på jorden kan det inte jämföras med skönheten vi får se i himlen. Jag längtar komma dit. För om det vackrare plats kan man drömma om. Jag reser dit en dag, blir du med? För om det är vackert på jorden kan det inte jämföras med skönheten vi får i himlen. Jag längtar komma dit. För om det en sång, Kåre. Jaj. Ja, ser du vilken sång jag hade tagit fram? Den stod ju fram här. Ja, du som älskar att gå till vann. Vilket sant, alla möjliga vann. Åh, det är vann, vad vackert. Här var det fredfullt. Och tyst. Här ska jag skriva en sång. Och det har du gjort många gånger. Vid vann, vid älven. Ja. Är den här sången? Alltså det är överallt var du är henne så ser du vår Herre, men när du kommer ut i naturen så är det väl lika noe närmare du kan komma vår Herre väl? Hä? Och när man ser ut över havet så förstår man att det ska finnas hav i himlen, inte sant? För det är så vackert. Det enes inte det är tsunami. Nej, det vill vi inte ha, men det tror jag inte det är i himlen i alla fall. Det blir det inte. Nej, och om det är det så tror jag till och med att man kan surfa på de vågorna där. Då är de inte farliga i alla fall.
Da skal jeg ordentlig brette, kan jeg love deg. Ja, da kan du til og med prøve det der. Ja, det hadde vært kult. Om du tycker det er morsomt. Jeg synes alt er morsomt, ja. Jeg synes det er kult, jeg hopper på ski og alt det der. Ja, det har du faktisk gjort det når du var barn. Siden jeg var barn. Han kunde ha blivit en av Norges skidhoppare. Men han bröt benet 2 säsonger, så det går ju inte då. Ja, så dum så. Då har du kört. Ja, sån är det. Men det var någon annan mening med ditt liv. Ja, jag hoppade. Jag har tagit många hopp siden. Ja, ja, du hoppar på fylla och du hoppar av fylla och du hoppar på Jesus. Ja, da, det är ganska, det har varit trivlig liv. Men idag så lever man på en lite annan måte. Og faktisk, jeg har aldri vært så fresk som jeg er i dag. Sen du hoppet på? Siden jeg hoppet på ski. Svenske toget. Svenske toget, ja da. Det er jo klart det er hjert. Over grensa. Måtte jo aklimatiseres. Det gjør man i Sverige. Det var godt at det blir litt luft her. Det tror jeg var visdom. Men skal jeg synge den her sangen, eller skal jeg bare stå og prate om å hoppe opp og ned? Nei, nei, 14, du bruker si, ja. Men hvor langt har du hoppet på bena ned? Hvor langt har du hoppet på ski her, da? Er det noen som har hoppet på ski her, da? Få se. Er det noen som har hoppet på ski? Er det noen som har hoppet 20 meter? 20? Nei, du får, er det noen som har hoppet 30? Ja, men rekke opp selv, da, om du har gjort det. Er det noen som har hoppet 40? Har du gjort det, Kåre? Ja, der det sitter igjen der. Har du hoppet 50? Har du hoppet 50 også? Nei. Rundt 40 meter, ja, bra. Ja, men da vi i samme båt. Jeg rakk ikke lenger, for jeg var ikke med en 13 år. Nei. Den gangen. Det er sikkert veldig morsomt. Jeg har gjort det, jeg har misstag en gang. Aldri i verden. Jo, jeg har visst det. Det var så her at jeg hadde sett Stenmark, vet ni hvem han var? Jag hade sett honom på TV. Ja, jag syns det är väldigt bra. Så jag bra. Visste precis hur man skulle göra. Jag hade sån tro på att jag visste precis hur man skulle åka skidor i en backe. Jag hade aldrig gjort det. Och jag tänkte det går lika bra med mina skidor med bara stålkanter på. Jag behöver inte ha slalomskidor. Så kom vi upp mitt upp i en backe och det var ungefär 100 meter ner i backen. Och jag tänkte då ska jag ställa mig upp. Ställde jag mig upp precis akkurat som Stenmark då och så hoppar han till så här, va? Och så tar han fart. Och det gjorde jag. Och fort gick det, kan jag lova. Jag visste inte hur jag skulle kunna styra. Jag visste ingenting. Jag bara körde rätt ner störtlopp det för backen. Och så var jag inte kristen ändå, så jag ropade på mamma. Men det var ju inte så stor hjälp då. Men jag tror Gud var säkert med och hjälpte mig då. Fick jag tag på snoret precis rätt nere vid den här liften. Så tog jag tag i snoret och så flög jag rätt upp. Och skenade rätt upp i luften sånt och sånt ner. Men det gick ju ganska bra. Men andra gången jag var uppe... Så tog jag det mycket försiktigare, kan jag säga. Då förstod jag att det så enkelt var det inte, men jag hade väldigt stor tro. Men när jag kom ner där, och så skulle jag precis... Det var väldigt vanskligt att åka på sådana här vanliga skidor nerför en backe. Det är ju jättesvårt. Slalomskidor är mycket lättare, men det fattar ju inte jag då. Svensk, dum, kanske 14 år, trodde jag visste allt. Men i alla fall så kom jag rätt ner. Plötsligt kommer en liten unge. Eller en liten jänta tror jag det var. Körande precis framför mig. Och då måste jag åka till höjre. Och vad var det där? Där var ett hopp. Och där flög jag. 10 meter i alla fall. Så var den historien. Det är längst det jag hoppar i Sverige. Utom han Kallar Boklöv då. Som förändrade hela skikulturen till Norge och hela världen. Med att lägga skia ut sånt. Boklöv hoppar och så klandrade han då, så sa han, jag hoppar sån och domaren dömer. Kör. Nu ska du få sjunga din sång. Nu har vi kommit långt ifrån älven, Kåre, men nu har vi kommit tillbaka dit. Mitt uppe i skibacken. Ja, precis. Vi bara se så jag hittar rätt här. Där har vi den. Jeg vil gå denne veien ned til elva, til en plass der jeg finner fred og ro. Jeg kan høre vinden hviske i mitt øre. Bak skyen er det håp om liv igjen.
Mitt liv vært så ensom, og jeg lengtet mange gang til å si noe annet liv der jeg går regna med. Jeg vil gå denne veien ned til Erna, til en plass der jeg finner fred. Hvorfor det sånn en kan å leve her på jord? Hvorfor det så vanskelig å finne kjærlighet? Jeg vil gå denne veien ned til Erna, til en plass der jeg finner fred og ro. Jeg kan høre vinden hviske i mitt øre. Bak skyen er et håp om liv igjen. Plutselig kommer en stemme til meg som om vinden kunne tale. Men jeg forstod det måtte være den Jesus som jeg hadde hørt om som liten. Og han sa: jeg har sett din lengsel, og nå er jeg kommet for å hjelpe deg. Da kjente jeg en varme og en nærhet i det han sier: jeg elsker deg, jeg har en plan for ditt liv. Og en dag så tar jeg deg med over skyen, som jeg tilberedt et sted for deg å bo. Jeg vil gå denne veien ned til en plass der jeg finner fred og ro. Jeg kan høre vinden hviske i mitt øre. Bak skyen er det håp om liv igjen. Bak skyen. En ting vet jeg, Ronald, om deg. Det at jeg frelst. Og det er bare nå det. Amen. Var det jeg sa du tenkte på når Judith sang også? Min nåde er nok. Ja. Takk og lov. Min nåde er nok. Men det er ikke så mange som går med hatt. Det er nesten bare meg og deg. Jeg tror ikke det er så mange. Det. Ja. Lena har hatt på seg, men ellers er det ikke så mange som... Og jeg er en av tre i verden som er på TV-en med cowboyhatt og preker. Ja. Ja, tenk på det. Ja, det er bra. Du kommer på TV-en, du, så er du nummer 4 i Kobayat. Ja. Du hadde jo en hard fødsel, hørte jeg. Ja. Ja. Jeg hadde det. Du har vært ute i hva som helst, du. Altså, du er... Hva som helst. Nå er det ganske mange år siden. Ja, det er jo ikke mer enn litt over 2 år siden. Ja, som du kom for fullt. Kom tilbake igjen, ja. Ja. Fortell litt, hvorfor stakk du av nå? Nei, jeg reiste rundt, og så kom jeg til Vennesla, og så var det en del motstand, og så sa jeg, ok, det er greit. Er det det du vil, så gidder ikke jeg heller mer. Så jeg går min vei. Jeg slutter aldri å tro på deg, Jesus, det gjør jeg ikke, men jeg går min vei. Og så ser jeg det før jeg hender. Og det gjorde jeg. Jeg tok en høy med utdanning og gikk bare på NAV og spurte, kan jeg ta det kurset, kan jeg gå på den skolen? Ja, ja, bare gå. Bare be disse en regning. Så jeg fikk så mye utdanning at det er... Ja, det er så du er en klok mann i dag? Ja, de sier så. Ja. Jeg har papiret på det, hvertfall, men jeg vet ikke om det stemmer. Det er jo noe annet, det er jo en annen ting. Men du fikk deg en jobb på det, eller? Ja, jeg gjorde det. Så jeg stakk til sjøs og begynte å seile. Så ok. Jeg var sjømann i 12 år. Etter jeg forlot Herren, så ble jeg sjømann.
Jeg seilte 7 år på danske ferie. Så seilte jeg 2 år i Nordsjøen, og så seilte jeg 2 år i Brasil. Så det ble litt... Mens jeg jobbet i Nordsjøen, så var det alle havnene som fantes i Europa omtrent vi var innom. Så jeg jobbet på ankerhåndteringsbåt. Hva jobber du som da? Jeg jobbet som steward. Først, jeg begynte som maskinist. Jeg tok maskinistskolen. Så begynte jeg som maskinist, så jobbet jeg som maskinist på danske ferier et halvt års tid. Så var det en ledig kokkjobb, og så spurte jeg om å få den, så fikk jeg den. Oi, rett ifra maskinist, rett opp i kok- med kokkelua på. Så med kokkelua på, så var jeg kokk en stund, og så jobbet jeg faktisk et år i oppvasken også der, på danske ferier. Hadde du ikke betalt maten? Nei, det var noe eller annet jeg hadde gjort. Men det var jo bare et spørsmål om jeg ville da, så jeg tok det, jeg var der også. Ja. Veldig grei jobb det også. Så der kalte de meg for maskinisten, for jeg hadde min egen oppvaskmaskin å styre, så det var veldig bra. Når du var ute sånn, hente du pratet litt om Jesus, eller? Ja, det var av og til så kunne komme inn på det. Det var innimellom. Mm. Det var det, men det var sjeldent. Det var nok mer andre ting som de... Men så skjedde det noe. Ja, så skjedde det noe. Så jeg flyttet til Brasil og bodde der i 4 år. Og da var det full fart. Da var det ikke noe hemming, det var ingenting, det var ikke noe brems. Jeg ble kjent med en familie som jeg bodde hos, så de var katolikke. Men alkohol, det var helt, helt greit. Øl og vin var helt greit, brennvin var bannlyst. Men øl og vin, ingen problem, kunne drikke om du ville. Og det gjorde det samme. Hver gang det var sjans for en fest, et eller annet feire, så var det øl og vin. Og det første jeg merkte med det var i Brasilien, var ungene. De var så fulle av fart i ungene, så tenkte jeg, ja, da er det hålet hele gjengen. Men det var ikke det. Det de gjorde med ungene der var at når ungene var små, så begynte de å kjøre i de kaffe. Sterk brasilsk kaffe, og den kaffen er den verste kaffen jeg noen ganger råk i. Og det er ikke mye kaffe jeg drikker, men den var fæl. Men ikke bare det, men de putte sukker oppi, av en eller annen grunn. Så spurte jeg hvorfor. Ungene blir jo helt rebelske. Ja, men det var sunt for dem, påstod de. Kaffe er sunt for ungene, påstod de. Ja, tenkte jeg. Ungene var jo vågne halve natta omtrent. Så. Men uansett, det gikk 4 år. Jeg kom til Vennesla. Jeg var i Brasil og jobbet i Rio. Så fikk vi beskjed i uke før vi skulle i land at nå er det slutt. Nå mister 85% av dere jobben. Det er bare maskinsjef, overstyrmann og kaptein som blir igjen. Og båsen blir igjen. Resten reiser hjem. Så nå må dere finne noe annet å gjøre. Og da raste alt. Da var det bare, ok, nå har jeg ikke jobb heller lenger. Ikke har Jesus, ikke har jobb. Ingenting. Så da ga jeg bare opp, og da tenkte jeg at nå er det slutt. Nå er det slutt. Så 4 forsøk på å kutte livstrengen. Det klarte jeg ikke. Du prøvde å ta ditt eget liv? Ja, 4 ganger. Siste gangen så sa jeg til Jesus, nå Jesus, er det 2 ting. Nå har jeg kjøpt tau på Europris. Nå går jeg på drivende seier. Jeg går 2-3 timer inn. Ingen kommer til å finne meg. Og finner de meg, så er de heldige. Eller Jesus. Du plasserer meg på Bibelskolen på Philadelphia Vennesla. Det er de 2 tingene. Så jeg sendte inn en søknad der. Jeg sendte ikke med noen papir eller noen ting. Jeg bare sendte en søknad der og skrev Pastor Jeppestøl sitt navn som sånn. Hvis de måtte ha en å prate med. Og han hadde vel ikke sett på 10 år, tror jeg. Men alligevel, 3 dager etter jeg søkte, så... fikk jeg beskjed om at du kan komme inn, du kan bare begynne. Og det rare var at jeg hadde ikke vært edru i gang, eller jeg var ikke edru i gang, jeg fikk beskjed om å komme inn, at jeg hadde kommet inn. Og klur det også for at du skulle vært edru i 3 år. Og jeg hadde vært edru i 3 minutter. Så jeg begynte der, og jeg har vært rusfri siden. Det er nå 2 år siden, 28. juli, så er det 2 år siden jeg sluttet å drikke. Sluttet med alt. Jeg kommer aldri til å begynne igjen. Og jeg sa det på et møte, at hvis det er noen som henger og venter på at Ronald faller, så venter du ikke forgjeves. Og det kan jeg si her også. Og jeg sa til dem, jeg er så tøff, sa at jeg skal vel deg i årslønn med deg. Hvem som helst er du ikke. Det faller ikke om aldri til å komme. Den tiden er forbi. Og jeg sier det, hvorfor skal jeg drikke av verdens brukne brønne, når de som går rundt i verden skal drikke av den kilden jeg får tag i? Det er vitnesbyrdet. Ja. De skal se at Jesus er flyttet inn. At det er den himmelske vinen som skal drikkes. Det er den folk skal ha tag i. Og det er derfor jeg går på puben og her oppe i sentrum. Titter ofte innom, titter ofte og prater med dem. Det siste var, jeg pratet med han ene da, han stod, da. Ja, det var Sara som fikk noe, var 90 år liksom. Det er alltid den.
den er veldig populær. Så sa jeg det at, ja, men har du lest Bibelen, sa jeg til han er inne. For det var ikke det det stendet, sa jeg, at Sara fikk noe av 90 år. Det var, Sara gikk på Guds ord, sa jeg. Ja, hun fikk en SMS, sa han, liksom. Han måtte prøve å få det vekt, for da begynte han å komme på tønn is, vet du. Så da var han litt sånn nebbete, men det er det som de pleier å være. Det er det, men alliavel. Fire stykker av de som er gått der har gitt sitt liv til Jesus, og nå venter vi bare på de fire neste. To av de har døpt seg. Så flere kommer. Det gjør det. Og jeg har ikke tenkt å gjemme. Det er helt sikkert. Og det vil jeg bare si til deg, er du her? Og er på avstand fra Jesus, eller ikke kjenner Jesus i det hele tatt? Så er i hvert fall han her i dag. Kåre og Lena er her, og vi er her, men han som er Herre, han som ønsker å være din beste venn, han er her i kveld. Han er her for å virkelig ta tag i livet ditt som han gjorde med. Han snudde mitt liv totalt rundt, helt rundt snudde han det. Ja. Før hadde jeg besøket de guttene ganske ofte, nå ser jeg de aldri lenger. De kommer ikke på døra mi, for de vet at han har ikke noe lenger. Det er tomt. De kan få cola og kaffe hvis de vil, men det er det innerste. Så er du her da. Jesus, han er her i dag på Blokkerstova i kveld for deg, for å møte deg, for å gi deg et nytt liv. Og jeg skal garantere deg, du vil merke det. Folk sier at ja, teorier, men jeg skal si det er ikke noe teori, altså det er virkelighet. Det er virkelighet. Så bare være åpent, siden et åpent hjerte i kveld, og det kåret vil gi, og det som blir sunget. Det er den som sitter hjemme der. Ja, du også, som sitter hjemme og ser på TV. Du også. Er du på avstand fra Jesus, så lengter du etter et godt liv, så er Jesus den rette veien. Han er mannen, han er den som kan forandre deg. Han er den som kan gjøre noe nytt i ditt liv. Han ønsker å være din beste venn. Han ble min beste venn. Det gikk opp og ned og i alle retninger, men plutselig så sto han der og sa det, jeg ønsker, når ikke det var flere venn igjen, så sto han og sa, jeg ønsker, Ronald, å bli din beste venn. Prøv meg. Og det gjorde jeg. Og jeg har aldri angret. Og det kommer ikke du heller til å gjøre, du som sitter og ser på TV. Du kommer aldri til å angre hvis du gir ditt liv til Jesus. Han er maks. Han er absolutt alt det du trenger i livet ditt. Det er han som har skapt oss, eller hur? Det er han som har skapt oss. Og da kan han reparere også? Da reparerer han også. Da reparerer han også. Han gjør det. Han har reservedeler. Han har reservedeler. Det er sikkert. Han tar ut ditt steinhjerte, så får du et kjødhjerte, som er full av hans kraft. Som er full av hans kraft. Så det er bare, vil jeg si til deg, har du tanke om å ta ditt liv? Prøv Jesus, eller? Gi livet ditt til Jesus. Ikke gi det til Satan, for han har ikke noe nytte av det, men Jesus, han har nytte av det. Han har nytte av det. Nå skal du be med den som sitter hjemme der. Kan du se på det bortsett kameraet der, så ber du. Kjære Jesus, jeg takker deg for det at du er her, far, i kveld. Jeg takker deg for det at vi skal få lov til å kjenne Jesus, at du er med. At du er midt iblant oss, Jesus. Jeg takker deg for det at de som sitter og ser på TV, far, at de skal kjenne deg, Jesus, at din kraft er her, far. Du er her, Jesus, for å gi. Du er her for å gjenopprette Jesus og løfte opp, far. Du er her for å frelse, du er her for å lege. Takk til Jesus for at vi kan legge dette mødet i dine hender. Takk for at de som sitter og ser på TV skal kjenne Jesus at du er her. De skal se Jesus, at det nytter. Det nytter å gi sitt liv til deg, far. Jeg takker deg, Jesus, for at du kan legge Kåre og Lena i dine hender, far, og det som skal skje på mødet i kveld, far. Takk til deg for at du bare velsigner, og velsigner rikelig, far. Jeg takker deg for det. Legg det i dine hender i Jesu navn. Amen. Amen. Da kommer Jesus, den himmelske.
ønsker nå en drøt vi lyfts på vår andre kul. Jesus utsletter min synd, mine feier. Gav mig en ny båt med ro och med seger. Främmad jag stannar mot himmelens strand. Snart är jag framme, snart går jag i land. Jesus min frälse, jag lovprisar dig. Tack att du frälste en syndar som mig. Stormen har stillnat, mitt hjärta har fred. Losen från himlen i båten är med. Losen från himlen vi behøver de gavene og få dem i gang. Vet du hva, det er bare et år siden, det er litt over et år siden, halvannet år siden, så sier Carl Fredrik, jeg vil ikke synge. Jeg kan spille litt på en gitar. Og så reiste han på skolen, på en folkehøyskole, musikkskole, og så krevde de litt der, så han, om han skulle gå videre, så måtte han synge en sang. Og så tar det kort tid, så kommer han hjem. Da har han skrivet 4 sanger. Så du skjønner, noen ganger så må vi ha spark. Og du sitter her. Du sitter her som har gaver til å synge. Men du kommer ikke videre i noe. Men det finnes. Gud har en plan. Jeg vil bare si deg, Gud har en plan. Han har en plan for deg. Han har en plan just for deg. Det er, skjønner du, at de siste 20-30 årene så har de drept solosangerne. De har plassert dem i en bås oppå scenen og kaller det for lovsang. Så de gjemmer alle gavene der og gjør så folk ikke blir frimodige lenger. De dreper gavene. Jeg elsker lovsang, men da for å være der det skal være også. Ikke en timesvis før et møte og timesvis etter et møte. Det er bare surr. Ja. De skal prøve å pumpe ned noe kraft som de aldri får. Fordi de er ikke der de skal være. Når du er der i gavene, da kommer kraften ifra himmelen. Og det er den vi må ha. Det er kun det som kan løse. Det er kun det som kan sette folk i frihet. Folk er så lei av religiøse suppehuer. De vil ha noe som kan servere kraften og det som er. Og nå er det på tid at vi kommer tilbake igjen til der vi skal være. For Gud har skapt deg som du skal være. Ikke, du skal ikke gå som en hale etter de der såkalte pastorene rundt forbi. Du er skapt til å leve for deg selv sammen med Kristus, først og fremst. Det er du som skal ut og gå sammen med han. For pastoren han har aldri lært noen å fiske hittils. Aldri. Det er kun Jesus som kan lære noen å fiske. Det finnes ingen andre. For det er mesteren ifra Golgata, som blodet rant ifra. Han har tatt alle dine feil. Og alt det gærne du har gjort. Men vet du hva? Du sitter der og tenker på alt det gærne du har gjort. Du sitter og plager deg med alt det andre har gjort mot deg. Du bruker opp tiden så gærent. Nå må vi ut av dette vraket av en kropp, og komme inn i Kristus. Vi må komme inn i mesteren, for det er der vi skal være. Du skjønner, i dåpen så sa du farvel til det gamle livet, du. I dåpen så begravde du deg, og så ble du oppreist til et nytt liv sammen med Kristus. Det er ulovlig å pelle i fortiden. Det er ulovlig å grave der. Nå skal vi være i Kristus, så vi skal få se tegn og under igjen. Og det skal være daglig. Shikabagando. Mesteren, han har gjort alt ferdig. Og han satser på deg. Han satser på deg. Han satser på deg. Og vi skal være med å løse. Ikke binde hverandre. Vi skal være med å løse.
Det finns ikke en sjukdom som for ille. Det finns ikke en sjukdom som ikke beseiret av Jesus. Og det finns ikke en åndsmakt som beseiret av Jesus. Men det Jesus måtte før han gikk inn i tjenesten, det var å sette djevelen på plass. Han begynte å ramse opp det ene og det andre når Jesus ble sulten. Ja. Men tenk på det, han ble ført av den hellige ånd ut i ørkenen for å fristes. Det var ikke djevelen som førte Jesus ut. Det var den hellige ånd som førte den ut. Og du skjønner det at du blir fristet, du. Og da ser djevelen det at du vet ikke hva som står i skriften. Du svarer ikke med skriften, du svarer med dine følelser. Ja, når du kjenner det, kommer noen og visker deg, ja, husker du det nå, Olga? Hvordan det med deg og Ola? Du vet du gjorde feil, og ekteskap, og borteskap, og utroskap, og alt det andre skapet. Du husker det? Ja. Ja, da kan ikke du, Gud, bruke deg. Glem det. Alle dine feil på korset. Det begravet med Kristus. Det spikret til korset. Shakabagando, reis deg og gå, kjæring. Reis deg og gå, mann. Nå skal vi bli voksne. Vi skal komme inn og være der hvor Herren har skapt oss til å være. Og du som sitter her på skjermen, det tror jeg ikke du gjør, men du sitter i hvert fall i sofaen. Eller stolen. Om du har grønne klær eller blå klær, er så veldig populært å profetere til folk hjemme i stua. Det kan hende jeg treffer hvis du har en grønn skjorte. Det kanskje 100 stykker som har det. Du som sitter der, Gud har en plan med deg. Det finnes ingen som deg. Ingen som slår deg, skjønner du. For du kan bli verdensmester nøyaktig i det du som Gud har lagt ned i deg. Og det var en som kom til meg og sa, hvordan kan du ha møte hver dag? Så sier jeg, ja, men industriarbeidere skal gå på jobb hver dag, som fri lørdag og søndag. Ja, men det, ja, men du må jo forberede preken, det er jo det pastorene gjør. De bruker jo uke på å forberede seg til neste møte. Og så sier jeg at, nei, sier jeg, men jeg kan ha 3 møter om dagen, jeg sier. Nei, det kan du ikke, for du må jo, du tar jo livet av det. Nei, sier jeg, han gir meg liv. Han jeg skal preke ifra, ikke noe annet. Jeg satt inn en smørjelse, en salvelse, til å sette folket fri, og der skal jeg være. Og vil du bli fri, så er det ingenting som kan hindre deg. 70% av kristne sitter og går eller springer på tabletter. Eller gjemmer seg bak en flaske sprit en gang iblant. For å kjenne friheten. Vet du hva? Det er jo ikke noe merkelig det vel når de går i de tørre menighetene. De må jo nøtte begynne å tyte et eller annet kunstig for å holde seg oppe. Nå må vi komme ut i frihet. Kutt ut. Det lat man skape å se seg i speilet og si... Jeg er i Kristus. Ingen. Ikke du, djevel, engang. Nå skal jeg sette deg på plass for godt, og nå er jeg ferdig med deg. Det står når Jesus var ferdig med djevelen, så forlot djevelen han for en stund, så kommer jeg engler og tjente han. Vet du hva? Det er det jeg kjenner når jeg er ute og gjør det jeg skal gjøre. Da kommer jeg engler og tjener meg, og jeg går i ferdiglagte gjerninger. Det er der jeg vil være. Shibarala vashaka. Du blir ikke sliten av å gå i salvelsen, men å gå i kjøttet, det er slik som det. Jeg har skrivet en sang som heter at «Jeg har aldri gått i demme sko». Og det handler om at vi har hele tiden, så vet vi hvordan en nabo har det, og ikke bare har det, men hvem han er og hvorfor han har blitt sånn. Vet du hva? Hverken du eller jeg kan sette oss inn i noen ting. Da jeg ble født, så kjente ikke du mine foreldre. Du vet ikke hva de har gått igjen, du vet ikke hva jeg har gått igjen. Du vet ingenting til å legge et grunnlag for å dømme noen. For du har aldri gått i deres sko. Og det er nye slageren som kommer på neste plate. Jeg har aldri gått i deres sko. Og tenk om du kunne være opptatt av dine sko, at de passer deg akkurat. Halleluja. Og være opptatt av at Gud har satt deg i dine sko, fordi at du skal tape deg skoene og gå.
Eller så skal du betale andre for å gå. Det er så enkelt. Du skal hive deg på å være med i teamet. Du skal hive deg på å være med den som er ute og går. Hvis ikke, så blir du sittende til du blir grå. Og hjelper ikke om du blir grå for å miste håret. Du får ingen bakoversveis lenger. Det blir bare borte. Det er sant, det blåser litt på toppene, men jeg kjenner ikke det blåser engang. For noen ganger så kjenner jeg at jeg kommer litt opp. Jeg kjenner at folk kjenner meg igjen og litt sånn. Men vet du hva? Jeg er så lykkelig og glad for at jeg blir kjent igjen. Og vet du hva jeg blir kjent igjen for? Det er to ting. Det ene er at, oi, det skjer helbredelse ved den mannen. Det andre er, det er ingen andre som går med cowboyhatt lenger i landet. Til og med Svein har lagt den mer eller mindre av seg. Men det var ikke det han Gud talte til om cowboyhatt, det var meg. Det var meg som nærret han med på veien med cowboyhatt. Så Herren fikk jo tatt av noen av religiøse faktene som fikk satt på seg cowboyhatten en stund. Og da var han med og vant masse sjeler i Oslo, sammen med Jonsen her. Og han er ute og reiser mye i dag og gjør utrolig mye bra, Svein. Men Gud har en plan med deg, med eller uten cowboyhatt. Han har det, fordi at du har gaver. Når Judith synger, så holder jeg på dette over enden. Nå begynner det å blåse til siden her, fordi jeg kjenner kraften. Du vet at om hun hadde stått på torvet hver dag, så hadde folk dette av den kraften. Men det er ingen musikere som har tid nok til å reise ut, ta med seg ut. Nei, du skjønner, jeg må ut på jobben min, jeg. Ja. Du skjønner, jeg har ikke tid lenger, jeg er blitt pensjonist. Ja. Kom en pastor til meg og sa, ja, bare vent, Kåre, et år til så går jeg, og da skal jeg være med deg hele tiden. Og tiden kom, vet du. Og jeg ventet på pastoren. Så ringer jeg, og sier han, ja, jeg skal bare gjøre noe på gården først. Jeg skal bare gjøre det. Og så går det ett år. Og så ringer man, Kåre, jeg ramlet ned. Har du ramlet ned fra nå? Jeg ramlet fra taket nesten. Og jeg har ødelagt en arm. Og den har nå slitet med snart et år. Så sier jeg, der har du igjen, det er pastoren. For du skal opp på taket, eller du skal gjøre helt andre ting enn det Gud har kalt deg til. Vi tror vi kan gå hvilken vei som vi vil. Men det er ikke det Jesus sier vi lykkes i. Jesus sier vi lykkes om vi kommer inn i hans gjerninger. Da er himmelriket vårt. Og det lovede land er der. Men vi sier, Gud, takk at du er med meg. Langt ifra, han er ikke med deg på halvparten av det du holder på med. Du går og innbiller deg bare løgn når det gjelder vår Herre. Han er kun med på sine planer. Kun sine planer. Og det er å nå en lidende verden. For nå begynner tida å bli knapp. Ja. Vi har ikke tid til å leke lenger enn kristen. Det er en krigssituasjon. Den største krigen som finnes. De utrydder kristne som sauer ned forbi nå. I Kenya så dro de ut av husene. Er du kristen eller muslim? Den kristne måtte bøye sine kne og ble skyte i bakhuet. Familie etter familie mistet sitt overhode. Noen sa det var 60, andre sa det var 140. I Syria er det borte 2% kristne igjen. Det var 20%. De er borte eller på rømmen. Du skjønner, det første som skal ta oss, det er de kristne. Men du skjønner, nå er vi dårlig tid. Vi må snu det. Du som menneske, du er på vei til en evig fortapelse, eller til himmelen. Det er ingen vei. Jeg leste i går kveld her. Jeg skal straks avslutte. Men du skal få kjenne på noe når du går hjemover, at dette budskapet, det skal kjennes. Og da jeg leste det at Jesus sier, veien er brei som går til fortapelsen. Og mange går på den. Og så sa han, men dere må komme inn på en smale vei.
Men så sier han, men det er få som finner den. Og det er få som kommer til å bli frelst. Og jeg grubler på det ganske lenge. Når Jesus sier det er få som finner den smale veien, så tenker jeg på frelste, ja. Som tror de har frelsen i orden, og som sitter bare på rumpa og tror at Gud kommer og henter dem som ikke har gjort noe. Vi er skyldige å ta opp vårt eget kors hver dag. Om ikke vi gjør det, så mister vi vår egen frelse. Nei, det er ikke bygd på gjerninger, det er bare nåde. Nåden tykter oss til å gå. Nåden tykter oss til å reise oss opp og be Gud om tilgivelse for livet vårt. Har jeg ikke vunnet sjeler? Har jeg bare gått på herlige møter, som Marit sa? Da sitter han der oppe. Han sa, har jeg alt jeg har gjort for Marit, er det bare forgjeves? Tror virkelig Marit at kun henne jeg skal frelse? Hun holder munnen om Jesus. Er det ingen andre? Han sitter og ber at Marit skal lykkes. Skjønner ikke Marit at du har fått den samme ånd som jeg hadde, som vekte meg opp fra de døde? Det er bare et spørsmål. Det er Herren som søker bønnesvar nå. Hebreelse får vi. Det har vi. Det er barnas brød. Det vi behøver av mat og klær, det får vi. Det er barnas brød. Om vi søker han først, og betaler hans jobb først, så vil han sørge for deg. Jeg ser hvor jeg har folket henne. Jeg ser hvem det er som er tent for evangeliet. Jeg ser det overalt jeg kommer. Handler det om penger? Ja. Alt du har. Da Jesus begynte å hylle kjeltringene. Han begynte å hylle kjeltringene fordi de var så gode til å gjøre og forhandle. Så de fikk det bra etterpå. Da tok han lignelse om den store vingårdsmannen som hadde overlatt til forvalteren og forvalte gården. Men så så jo vingårdsmannen eller eieren at dette her gikk på styr. Så han ville ta forvalterskapet ifra han. Og når han som forvalter gården fikk se at sjefen ville ta alt ifra han, da måtte han gjøre noe for å redde livet. For ikke ville han tigge, og ikke ville han komme til skamme. Så han sa at tok han til seg alle han skyldte, som skyldte penger til gården. Så sa han, det er greit, vi slår av til halvparten. Bare betal halvparten. Den som skyldte 100 skulle betale 50 og sånn og sånn og sånn. Og så sier Jesus etterpå, så sier han, de vantroe har mye klokere forstand på å forvalte enn de kristne. Det var jo ikke sånn det skulle være. Så sier han, for du skjønner, det er én ting Gud vil ha oss. Han vil ha blikket vårt vekk fra pengene, vekk fra huset vårt, vekk fra alle ting. Sønnen min kom til meg, og så sier han, pappa, jeg fikk ingen ordentlig ungdom, jeg fikk ingen ordentlig, ja, 20-30 åra. Liksom nå er jeg over 30, og nå er jeg snart 40, liksom, eller i alle fall 32. Og jeg vil også ha et hus. Jeg vil også ha det, og jeg vil også ha bil og hus og alt det her. Og så sier jeg, Herre, gi henne fort. La han få se at det er tomhet alt sammen. Vi behøver et hjem, ja, men det har han lov til å sørge for om du og jeg går hans vei. Jeg kvittet meg med det jeg eide her i fjor, det foråret. Og nå står jeg så mye friere, enda kan jeg bruke samme huset når jeg vil. Eller i alle fall nesten. Gud, han har en plan for deg og meg, så vi kan komme i frihet. Så dine gaver kan komme i frihet. Og du som har lært å synge, du skal synge. Så ikke gjemmer deg på en svær tallerken sammen med en haug med gjerninger.
Du skal synge solo og være født til det, så skal du få lov å utvikle dine gaver. Og du som er født til å preke, sånn som Ronald her, han skulle vært i gang, han skulle stått med min side hele tiden. Han er farlig, den mann. Vi må ha dynamitt. Vi må ha folk som ikke er redde og feige, for de går luks til helvete når det begynner å røyne på, men ikke bare det, de feige og vantro, du vet hvor de skal bo. Ja. Vi må komme oss ut av den dvalen. Og i kveld så kaller Herren på deg, og på deg som sitter der og ser på. Herren vil ha deg ut. Han vil ha deg inn i noe som er mye, mye, mye bedre. Gud har en plan med ditt liv. For noen år siden, så kan jeg si, så var du med og sang. Og plutselig så ble ikke det så fint lenger. Og det ble ikke så bra. Fordi du ble også kalt til å komme inn i en gruppering for å synge. Du har synget tostemt. Nå er det på tide jeg reiste opp igjen og begynner å synge sånn som du gjorde før. Og du som satt med gitaren og komponerte sanger, sett i gang igjen. Hold deg unna det der andre surre hvor de bare sitter ved et piano og vaser. Kom deg inn i de gavene som du ligger i hjertet ditt. Og for deg som har lyst til å være med og preke, prek da! Jeg skal gjerne dra deg i gang. Kom med! Prek! Gjør det som ligger deg ned. Og vær radikal! Du kan ikke bli verre enn Jesus. Nytter ikke. Derfor så har jeg en bibel, ja, som jeg fikk av en kompis av meg nå. Og der er alt Jesus sier rød skrift. Og det første jeg ser det er rød skrift. Ja. Og det var herlig, altså. Det ble en helt annen preken. Men jeg sier hva Jesus sier hele tiden. Så jeg vil be for deg som sitter der hjemme nå. Og nå omvender du deg. Dette er ingen lek. Og du klarer det. Nå får du gjøre som en av guttene som ville bli frelst under vekkelsetiden i Oslo. Han sa at jeg bøyde kne foran TV-en, jeg sa. Og ikke bare det, men jeg tror til og med bikkja bøyde kne ved siden av meg, sa han. Det var sånn atmosfære, sånn. Og han ble frelst. Han kom på nyfrelstmøtene våre sette på. Omvend deg. Skal jeg be en kort bønn sammen med deg. Far, jeg bare takker deg. Du lar deg, hvem det enn er, få lov til å starte på nytt igjen. Og i denne settingen, nå, så ser du en som bøyer kne der ved TV-en, som bøyer kne der ved den der stolen, ved den sofaen. Og så nå, kjenner bare at dette her er kallet mitt. Herre, du går inn. Du skolerer. Du går inn på det djupeste. Du går inn. Og så hjelper du vedkommende i Jesu navn. I Jesu navn. Og for deg som er syk, så holder du bare handen av de sånn. Jeg ber bare hver sykdom sånn og stikke av. Mens du holder handen av de sånn. I Jesu Kristi Nazarens navn. Jeg taler til deg, du sykdom sånn. Du bare slipper tak i det mennesket i Jesu navn. I Jesu Kristi Nazarens navn. Bare stopp på den herjingen der. I Jesu navn. I Jesu navn. I Jesu navn. Og vi krever. Vi taler bare liv inn i kroppen din. I Jesu navn. Vi taler liv. Når sykdommen må gå, så kommer Jesu liv inn i deg. I Jesu navn. Takk, Hellige Ånd, du tar ifra Jesus og gi til enhver enkelt der nå. I Jesu navn. I Jesu navn. Og nå skal du røre på det der du var dårlig, der du kjente, du satt fast. Nå skal du røre på det. Er det rygg, er det mage, er det bein eller armer? Et fett, sett i gang. Vi var på et LP-møte borte i Arvika. Kommer en dame fram og gråter og sier, Kåre, Kåre, kjenner du ikke meg? Kjenner du ikke meg? Nei, sa, ja, men jeg er jo venn din på Facebook. Det er egentlig meg som har fått deg hit. Ja, men kjære deg, det var jo bare å bli knøtt lite bilde.
Jeg kunne ikke se deg. Så sier hun, det er meg som har fått deg hit. Men sier jeg skal opereres i hofta. Jeg har ødelagt hoft. Gått å verke i mange år. Så la jeg hendene mine på hofta henne, og så sa jeg, Herre, det er hun som har fått meg hit. I Jesu navn, bli fri! Siv, heter hun. Plutselig begynte kjerringa å hoppe. Og hun hoppa, og hoppa, og hoppa, og hoppa. Og hun var fri. I dag får jeg melding på Facebook. Dette er 3 måneder siden. I dag får jeg melding på Facebook. Du, det er Siv. Hvordan er det, Kåre? Vet du hva? Jeg er helbredet ennå, jeg. I hofta mi. Ja, ikke. Ja. En dame i Skien her i forrige uke. Dere var der. Var det en dame som ble bedt for, som hadde reumatisme? Ja, hun hadde en hund nå, det var ikke den jeg ba for. Da, hun hadde reumatisme hatt i 20 år. Kunne ikke rette ut fingrene. Eller, ja, kunne ikke bøye fingrene. De var helt sånn. Så tar jeg tak i kjerringen, og så ber jeg jævelskapet gå i Jesu navn. Og så rister jeg henne. Og jeg drar i armer og allting på, og så, ja, men. Plutselig så bare kunne hun gjøre sånn. Hun kommer til meg i Skien i morgen kveld. Vi skal være på senteret der i morgen kveld. Vi skal være på gata i morgen ettermiddag. Vi skal være der i morgen kveld også. Og da kommer hun tilbake igjen. Du skjønner, Gud, han har tatt alle dine sykdommer. Men jeg tror noen ganger vi må reise oss og si, Herre, jeg har ikke fått det til. Jeg har ikke gjort det jeg skal. Jeg vil omvende meg. Om du begynner med omvendelsen, så tror jeg han, da er det så mye lettere å ta imot helbredelsen. For det blir bare sånn, ja, bare jeg får. Bare jeg får. Han får ingenting, men bare jeg får. Han sa, om du går i min vilje, da kan du be om hva du vil, og du skal få det. Og mitt ord blir i deg. Om du blir i meg, og mitt ord blir i deg, så kan du be om hva du vil, og du skal få det. Han sa ikke det at om du sitter i sofaen til du råtner bort omtrent, så skal du få alt det du ber om. Hallo? Vi har misforstått. Ta den enkle skriften som det står, og les kun det Jesus sier, så holder det. Fra tid til evighet. Og han sagt vi skal få kraft, så skal vi få det. Men han gir ikke kraft i noe som ikke blir ordentlig suppe. Det må bli noe ut av det, før det blir kraft. Når du mener alvor, så mener han alvor. Så enkelt er det. Shibarala vashakabagan. Det er derfor vi har fått tungetale, det er for å bruke den. Og vi kan sveve rundt med barnedåp så lenge vi vil og så mye vi vil, men det frelser ingen. Vi må ha et nytt standpunkt for vår Herre, og så må vi begrave det gamle mennesket med full neddykkelse og reise oss opp og komme oss inn i Kristus. Vi kan ikke lure folket og si de er frelst i barnedåpen. Det er bare surr. Og vi er heller ikke frelst med bare å si et ja til Jesus. Vi blir ikke frelst før vi omvender oss. Det må bli virkelig, det må bli hjertesak. Vi synger en sang til slutt her. Nice.